Hallo, jetzt stelle ich eine Jutta. So, ja, lang Story, bin oder? So, ich denke, das ist mir noch geliebt, mein so, ja, okay. Gründe, das ist einfach geküsst, eine Jutta, so. Um 3,5 Team, bare for å sette opp dette, så håper dere liker det. Kanskje litt mer vold ligger på henne. Han har stått seg kult. Det går litt kult da. Ha!
Thank you.
Men bare skriv i kommentarfeltet under denne videoen hva dere vil ha, hva dere bør spille neste gang. Ja.
Yeah.